Relasjonell estetikk som begrep ble formulert av den franske kuratoren Nicolas Boyeux på starten av 90-tallet. Relasjonell kunst ifølge Boyeux et sett praksiser som har som konseptuelt og praktisk utgangspunkt helheten av menneskelige relasjoner og sosiale kontekster heller enn et uavhengig og privat rom. Kunstverket skaper i seg selv et sosialt rom hvor mennesker kommer sammen for å delta i en felles aktivitet. For å sitere Boyeux: "The role of artworks is no longer to form imaginary and utopian realities, but to actually be ways of living and models of action within the existing real, whatever scale chosen by the artist." 90-tallets forståelse av relasjonell kunst kan sies å ha sitt utspring i 60-tallets community art, som var spesielt utbredt i Storbritannia og USA. Her gikk kunstner inn og jobbet med spesifikke miljøer, hvor arbeidsmetoden var basert på interaksjon og dialog. Veldig ofte handlet disse prosjektene om å bevisstgjøre miljøets posisjon og rolle i et større samfunnsbilde, og å skape handling ut fra dette. Kunsten ble flyttet ut av museet og galleriet, inn i nye sammenhenger, inn i virkeligheten. 90-tallets relasjonelle kunstnere, derimot, opererte vel så mye innenfor kunstinstitusjonen som utenfor, men det stedspesifikke ble et sentralt omdreiningspunkt. Eksempler på sentrale europeiske kunstnere knyttet til den relasjonelle estetikken på 90- og 2000-tallet er, som vi ser her, Dimitri Valincha. Dette også hans prosjekt. Douglas Gordon, Karsten Høller, Jeremy Deller. Norske kunstnere kan vi nevne Geir Tore Holm og Susa Jørgensen, Marianne Heier, Lars Ramberg og Talleif Taromanen, for å nevne noen. Et nærliggende eksempel på et større prosjekt med fokus på relasjonell kunst, som dere helt sikkert kjenner godt til, kunstneriske forstyrrelser, kunst i Nordland, initiert av Nordland fylkeskommune i første halvdel av 2000-tallet. Prosjektet omfattet en serie stedsrelaterte kunstverk som var produsert av internasjonale og norske kunstnere i samarbeid med kommuner, byer og tettsteder i Nordland fylke. Målet var å problematisere den lokale konteksten, kunstens kommuniserende evne og funksjon i dagens virkelighet, og på et kunstfaglig nivå å diskutere site-specific eller stedspesifikke som kunstnerisk sjanger og strategi. Noen av prosjektene gjorde nettopp dette, mens andre tilførte lite og ble stående som mindre interessante eksempler på denne type kunst. Her et eksempel på en av de mer vellykkede prosjektene, som da turisten av bakgrunnen. I dag det mulig å snakke om en hel kunstscene som er relasjonell. Dette godt eksemplifisert gjennom de mange kunstnerdrevne visningsstedene i Norge. Her kan man si at åpningen i seg selv fungerer som relasjonell kunst. Fokuset flyttet fra de utstilte arbeidene til den sosiale situasjonen. Man drikker, spiser mat og snakker sammen. I denne setningen har det performative fått en ny aktualitet. Kunstakademi i Tromsø ikke et akademi som pålegger sine studenter og ansatte å jobbe med relasjonell kunst i Boyeux forstand. Det vi derimot opptatt av, å se akademiet, studentene, de ansatte som en del av et større perspektiv som strekker seg ut i samfunnet og ut i verden. Forankringen i det lokale og utforskningen av den regionen vi befinner oss i, blir en metode for å få forståelse for steders og områders kompleksitet generelt. Det å plassere seg i forhold til noe, orientere seg, bli seg bevisst sitt handlingsrom som student, som kunstner, som menneske, og utvikle seg i denne relasjonen. Tromsø, Nord-Norge og Barentsregionen et interessant landskap å befinne seg i som kunstakademi. Handlingsrommet her føles stort,
på tross av at man stadig blir påminnet om at man befinner seg i en periferi utenfor sentrum. Jeg tror dette er en fruktbar posisjon. Ved å befinne seg utenfor blir man seg mye mer bevisst sin egen posisjon, og man forholder seg både til periferien og det som oppleves som sentrum. Befinner man seg i sentrum, reflekterer man mindre over sin posisjon. Den oppleves som selvsagt, og man forholder seg i mindre grad til det som eksisterer utenfor. Handlingsrommet kan også paradoksalt nok virke mindre i sentrum. Det er mer uoversiktlig, større avstand i systemet, større konkurranse, mer spesialiserte, sterke og lykkelige miljøer. Som kunststudent i Tromsø spiller man en tydelig rolle. Det finnes en forventning og en interesse fra samfunnet rundt. Her finnes det nærhet til omgivelsene, til strukturene. Denne muligheten for utforskning av systemer, relasjoner, samfunnsstrukturer gir studentene våre en innsikt og et bevissthetsnivå vi er stolte av. Det er mange kunstnere som bruker stedet som utgangspunkt for sin kunstneriske produksjon. Stedet fungerer som en fysisk og konseptuell inngangsport. Et sted er alltid sammensatt, og det er aldri statisk. Et sted henger alltid sammen med noe annet. Et sted er aldri det samme. Et sted kan likevel bli utsatt for repetisjon, spesielt i den måten vi mennesker omtaler det på. Blir noe for nært over for lang tid, kan vi stå i fare for å slutte å utforske, slutte å relatere, slutte å stille spørsmål. Dette tror jeg er noe av grunnen til at kunstnere forflytter seg såpass mye, reiser og opplever nye steder og forholder seg aktivt til nye kontekster. Årets LIAF, kunstfestivalen i Lofoten, Something in the Way, kuratert av Lille Pedersen og Tora Dolle-Palke, som fant sted i Kamerovåg i august, fokuserte nettopp på dette. Kuratorene hadde invitert 14 norske og internasjonale kunstnere til å produsere nye arbeider for festivalen. Alle ble invitert til å tilbringe tid i Lofoten og Nord-Norge før produksjonen startet, for å bli litt kjent med det stedet de skulle vise sine arbeider. Kunstnerne stod fritt til å forholde seg til stedet i selve produksjonen, men de fleste kunstnerne valgte likevel å bringe inn spørsmål, koblinger til egen identitet og visuelt materiale som de kom over under sitt besøk. Blikket utenfra møter stedet, og dette stedet møter blikket utenfra. Her oppstår ny innsikt. Residensprogram har generelt nettopp den hensikten å skape disse møtene mellom kunstneren og stedet og kunstneren. I nettverket har North Air Cluster er det også et felles ønske om å løfte frem regionens egenart, gjøre kjent og dele problemstillinger og utfordringer med et internasjonalt nettverk, gjøre den lokale diskursen sterkere, og ikke minst tydeliggjøre den som en del av den globale diskursen gjennom de møtene og konfrontasjonene som oppstår. I HMAS-nettverket finnes mange ulike typer residensprogram med ulike formål. Jeg har lyst til å trekke frem en interessant og litt annerledes modell som det kunstnerdrevne residensprogrammet Maria Kapell utenfor Amsterdam har sett på. Dette internasjonale residensprogrammet har fokus på produksjon, samarbeid, dialog og kontekstbaserte kunstprosjekter. Her kan man søke som individuell kunstner eller kurator eller som kunstnergruppe med et spesifikt fokus eller prosjekt. Den samlede gruppen med residenskunstnere blir satt sammen av kunstnerne som driver Maria Kapell med tanke på samarbeid og utvikling. Prosjektene skal utvikles både som en del av samfunnet rundt og som et eget utstillingsprosjekt i Maria Kapells galleri. Målet er alltid å skape nye arbeider, og gjennom prosessen lære av hverandres visjoner, spørsmål og erfaringer. Dette er et residensprogram for kunstnere som ønsker å utvikle et prosjekt gjennom dialog med andre kunstnere om samfunnet rundt. På Kunstakademiet Tromsø ligger det et stort potensial i HMAS-nettverket. Ved siden av våre egne norske og internasjonale gjestelærere, har vi her mulighet til å utvide vårt eget nettverk, bli kjent med,
møte og samarbeide med kunstnere, kunstnergrupper og kuratorer vi selv ikke kjenner fra før, og som har et spesifikt ønske om å utvikle seg i møte med det som finnes akkurat her. Ikke minst vil det nye fylkeskommunale residensprogram på kysten bli en berikelse for oss, Tromsø, nettverket og ikke minst for de kunstnerne som kommer hit. Det finnes ikke én måte å skape disse møtene mellom sted og kunstner, samfunn og kunstner på. Men at det er viktig å legge til rette for disse møtene, er jeg ikke tvil om. Gjennom High Mars Aircraft-nettverket håper jeg på en tydeliggjøring av residensprogrammet i Barentsregionen, både for regionen selv og for en internasjonal kunstscene. At dette øker bevisstheten om hva slike programmer kan bidra med gjennom de møtene som skapes, at nye refleksjoner og diskusjoner om vår kultur oppstår, og at disse blir løftet inn i en global sammenheng.